Nå er tiden inne til å si velkommen til nok en biotorsdag her i Realfagsbiblioteket på Blindern. Jeg heter Kirsten Borsa Haraldsen og jobber her ved Realfagsbiblioteket og synes det er helt fantastisk med biotorsdager. Det er et samarbeid med skolelaboratoriet og Tone Gregers på skolelaboratoriet for biologi. Og det er utømmelig med kule forskningstemaer og kule forskere på IBV. Jeg kan fortelle at i formiddag så satte jeg fram utstillingen om temaet i dag, og om også forskeren som Tone skal introdusere etterpå. Og da satte folk i sofaene her, og så sa de, oi, dette er biotorsdag i dag. Det er sikkert noe spennende. Så da, og det blir det. Tone? Ja, biotorsdagen er etter hvert blitt en liten institusjon for oss. Det er tredje året, eller sjette semesteret, vi kjører biotorsdager. Og det er vi veldig stolte av, at det er såpass mange som kommer, og at det etter hvert begynner å bli kjent at det skjer siste torsdag i måneden, med unntak av desember og juni. I dag er det Pål Falnes. Han er biokjemiker og professor ved seksjon for biokjemi og molekylærbiologi ved Institutt for biovitenskap. Hans forskningsinteresse dreier seg hovedsakelig om hvordan cellens makromolekyler, som DNA, RNA og proteiner, gjennomgår ulike modifikasjoner i form av metyleringer og hydroksyleringer, og hvordan dette påvirker molekylenes både struktur og funksjon. Blant annet vet vi at modifiseringer av DNA og histoner er svært viktig regulatorisk, eller spiller en svært viktig regulatorisk rolle i epigenetikken. Pål og hans forskningsgruppe er særlig interessert i å karakterisere de enzymene som er knyttet til disse modifikasjonene, fordi enzymene spiller en svært viktig rolle innen både kreft og nevrologiske sykdommer. Pål har samarbeidspartnere i både inn- og utland, publiserer jevnt og trutt i anerkjente tidsskrifter. Han underviser på flere nivåer og har flere master- og PhD-studenter i sin gruppe. Han mottok også studentenes pris for beste foreleser ved instituttet i 2007. I dag skal vi få en mer generell oversikt over metylmodifisering av DNA og proteiner og høre mer om både fordeler og ulemper ved disse modifikasjonene. Vær så god. Ja. Takk skal du ha, Tone, og takk for invitasjonen. Jeg er beæret over å ha invitert hit for å snakke litt om vår forskning og ting relatert til den. Det kommer til å være et forholdsvis generelt foredrag, vil jeg si. Så dette foredraget handler jo da primært om metylering, så jeg tenkte jeg skulle starte kort og godt med å introdusere metylgruppen. Mange vet vel hva en metylgruppe er allerede, men det er altså et karbonatom med tre hydrogener festet til seg, og metylgrupper inngår veldig ofte i ulike organiske forbindelser, i biomolekyler, og det inngår også i metanol, og det er derfra metylgruppen har sitt navn. Metanol er også kjent som tresprit, og på gresk så er da meti vin, og hyle er skog. Og som allerede indikert i titlen på foredraget, så kan metylgrupper både være gode og dårlige. Og dette er illustrert her. I DNA så finnes det en base som heter cytosin, og den kan modifiseres på denne posisjonen med en metylgruppe. Da har man 5-metylcytosin, og det er en viktig DNA-modifikasjon med en viktig regulatorisk rolle innenfor epigenetikk og genregulering. Det vil jeg komme tilbake til. Men man har også her en slem fetter, altså 3-metylcytosin, som også er modifisert med en metylgruppe, men da i en annen posisjon, og det er å betrakte som en DNA-skade som ikke er så bra å ha i genomet. Og det er noen viktige forskjeller på disse her. Denne 5-metylcytosin, som er en viktig DNA-modifikasjon, den er da viktig for å regulere genene, og det er spesifikke enzymer som introduserer denne modifikasjonen i DNA-et. På den andre siden har vi 3-metylcytosin. Den introduseres da av ganske uspesifikke metylerende stoffer, og
denne skaden vil da kunne forårsake mutasjoner i DNA, men det finnes heldigvis i cellene mekanismer for å reparere den type skade. Og dette foredraget har jeg egentlig delt inn i henhold til det forrige slide. Jeg har først en del om de nyttige metyleringene, hvordan de kan regulere genene med da et sterkt fokus på epigenetikk egentlig. Og så en siste del som er litt mindre om DNA-skader i eller metyleringsskader i DNA, hvordan de oppstår og hvordan de kan repareres. Så før jeg sier noe om epigenetikk, så tenkte jeg skulle si litt om genetikk. Genetikk dreier seg jo da om at egenskaper nedarves fra en generasjon til en annen gjennom genene, altså gjennom sekvensen på DNA-molekylet. Og det er jo da også et dogme at endringene man ser gjennom evolusjonen, eller de endringene man ser fra en generasjon til en annen, at de skyldes endringer i DNA i mutasjoner, eller mutasjoner. Og det er da slik at mutasjonene sånn sett er det som har drevet evolusjonen, og uten den, som her formulert av Louis Thomas, en poet og forsker, uten mutasjonene så ville vi fortsatt vært anaerobe bakterier som ikke kan spille gitar. Men det er faktisk mer til det enn akkurat det som dreier seg om genetikken, og det illustrerer jeg her med et paradoks, nemlig det at disse musene som er vist her, de har et gen som bestemmer deres pelsfarve, og DNA-sekvensen til det genet, den er lik hos alle disse musene, og de har nedarvet det fra sin mor. Men selv om de har samme gensekvens, er altså pelsfarven forskjellig, og hva skyldes nå dette? Og svaret på det er da epigenetikk. Epigenetikk betyr jo da det som ligger utenfor genetikken, og det har vært definert på forskjellige måter. En typisk definisjon av det er at det er en nedarving av egenskaper fra en celle til en annen, eller fra en generasjon til den neste, ved hjelp av informasjon som ikke finnes i DNA-sekvensen. Så i alle levende organismer så er det jo en flyt av informasjon fra genene i DNA og til proteiner. En av de viktigste jobbene til DNA er jo kode for proteiner. Og denne flyten av informasjon, den foregår, som sikkert mange vet, via en arbeidskopi, mRNA. Og denne sekvensen i DNA, som da er dobbelttrådet, den overføres den arbeidskopien, mRNA, i en prosess kalt transkripsjon. Og det er på dette nivået at epigenetikken slår inn, at den affiserer transkripsjonsprosessen. Så transkripsjonen den utføres da av et enzym som kalles for RNA-polymeraser. Den lager altså lange polymerer av RNA. Og den, for at den skal kunne gjøre jobben sin og transkribere et sånt gen, så må den da kunne binde til overfor gensekvensen her. Og den bindingen den skjer via såkalte transkripsjonsfaktorer. Og de bindes da til bestemte steder på DNA-sekvensen. Og så bindingen bestemmes da av DNA-sekvens, men også andre faktorer som er DNA-modifikasjoner. Jeg nevnte en DNA-modifikasjon allerede. Også noe som jeg vil komme tilbake til, nemlig histon-modifikasjoner. Og disse er da det som representerer epigenetikken oppi dette her. Så bare litt mer om denne transkripsjonsprosessen. Det dreier seg da om at når transkripsjonsfaktorer er bundet foran et gen slik, så rekrutteres RNA-polymerasen, og den syntetiserer da denne arbeidskopien, messenger RNA, mRNA, som da er basert på informasjonen du har i DNA, men den har da bare én tråd. Så alle cellene i kroppen vår har jo essensielt samme genmateriale, men allikevel så er de jo veldig forskjellige. Og det dreier seg da kort, og disse forskjellene bunner da i at disse cellene transkriberer ulike gener.
Og derfor det også veldig store endringer som skjer i transkripsjon av gener når for eksempel en stamcelle utvikler seg og differensieres over til mer spesialiserte celler. Ja, jeg nevnte histonmodifikasjoner, det vet jeg ikke om det så mange som vet hva det så jeg tenkte jeg skulle introdusere dere til det. DNA i cellene våre er jo veldig langt, det har du sikkert hørt. Hvis man strakk ut DNA i en celle, så ville det svare til cirka 2 meter i lengde, og derfor må det pakkes tett inne i cellekjernen. Og det derfor man kan se i visse faser av cellesyklus, såkalte kondenserte kromosomer. Og denne pakkingen faktisk så tett at hvis man ser for seg en tennisball, så vil det svare til at man pakker da 40 kilometer med tynn tråd inn i en tennisball. Så det klart det en ekstrem pakking, og den skjer på mange nivåer. Den tetteste pakkingen jo da disse kondenserte kromosomene. Men det laveste pakkingsnivået, det da at DNA-strengen snurres rundt noen proteiner som kalles for histoner. Og danner da på denne måten en slags perle på en snor. Og det som da representerer de viktigste modifikasjonene som er involvert i epigenetikk, det da DNA-metylering, som jeg allerede har nevnt, 5-metylcytosin, men også modifikasjoner som skjer på det man kaller histonhalene. Histonene de av tett foldede proteiner, men de har noen fleksible haler som stikker ut, slik det vist her. Og de kan da bli modifisert. Slik det vist her i denne tegningen. Altså, DNA-molekyl vist i hvitt, og det da snurret rundt 8 slike histonproteiner. Det 2 av hver av 4 forskjellige typer som tegnet her i gult, rødt, grønt og blått. Og alle disse sirklene og boksene her, viser steder på histonhalene som modifisert på en eller annen måte. Så man kan ha små og store egentlig, kjemiske modifikasjoner, men noen av de mest vanlige da fosforileringer og metyleringer. Og en veldig vanlig modifikasjon da metyleringer på en aminosyre som heter lysin. Den vist her, og den kan da motta så mange som 3 forskjellige eller 3 metylgrupper totalt, og så dette gir da mulighet for å ha 4 forskjellige former av denne aminosyren på histonene. Og så det slik da at disse metyleringene og andre modifikasjoner på histonene, de utgjør på sett og vis et slags språk og en kode, og det da slik at har man metylering i denne posisjonen, lysin i posisjon 4, så vil metyleringen være aktiverende. Det vil da være en tendens til at genene blir skrudd på. Men har man på den andre siden metylering i andre posisjoner, en lysin i posisjon 9 eller en lysin i posisjon 27, så dette en hemmende modifisering, og det vil være en tendens til at genene blir slått av. Så i forbindelse med dette tenkte jeg skulle si litt om et epigenetisk fenomen, og det det som kalles X-kromosom-inaktivering, som skjer hos mennesker, så skjer det hos kvinner, fordi kvinner har da 2 X-kromosomer i hver celle, men har bare 1. Og man kan tenke seg at hvis begge X-kromosomene hos kvinner var like aktive som det ene X-kromosomet hos menn, så vil det være noe rart, for da vil det plutselig være dobbelt så mye av alle de proteinene som blir kodet for fra dette X-kromosomet hos kvinner som hos menn, og sånn det ikke. Så derfor så det en mekanisme for å kompensere for det. Og det skjer at ett av disse X-kromosomene hos kvinner inaktiverer, som indikert den grå fargen her. Og det slike epigenetiske modifikasjoner som DNA-metylering og histonmetylering som ansvarlige for denne inaktiveringen. Og det har jo også da den konsekvens at alle kvinner sånn sett en mosaikk, mens på cellene man har satt sammen da.
For det som skjer i denne X-kromosominaktiveringen at zygoten, det befruktede egget, det vil da ha to X-kromosomer hos en kvinne. Og det ene kommer fra far, det paternelle, indikert med XP her, mens det andre kommer fra mor, det maternelle. Og det vil så skje noen tidlige celledelinger uten at det skjer noe særlig, men så vil X-kromosominaktivering sette inn på en ganske tilfeldig måte, slik at i noen celler så er det det X-kromosomet som kommer fra mor som blir inaktivert, slik at det bare er det som kommer fra far som er aktivt, og vice versa i andre celler er det det X-kromosomet som kommer fra far som er blitt inaktivert, og det som kommer fra mor som er aktivt. Og det vil da, fra disse cellene igjen, så vil det oppstå populasjoner av celler som gjør at man får dette mosaikkmønstret. Og det er et ganske kjent eksempel på hvordan man kan se det hos katter. For katter, de har da et pelsfarvegen som er kodet for på, eller som finnes på X-kromosomet. Og det er da to muligheter, enten at man får oransje pels eller svart pels. Og hos hannkattene, de har bare ett X-kromosom, så vil det da enten bli fullstendig oransje farve eller helt svart farve. Og også hos hundkatter, hvis de har to X-kromosomer med svarte gener på, så vil de da også bli svarte, og tilsvarende hvis de har to kopier av genet som koder for den oransje farven, så vil de være oransje. Men i det tilfellet hvor de har en kopi av det oransje genet og en kopi av det sorte genet på X-kromosomet, så vil da denne X-kromosominaktiveringen sette inn, og så vil det oppstå populasjoner av celler fra disse cellene der hvor det har skjedd en tilfeldig X-kromosominaktivering, og så resulterer det i dette spraglete mønstret som man kan se på denne katten der. Ja, så jeg har jo til nå fortalt dere at modifisering av DNA og histoner kan regulere uttrykk av genene, og at de kan nedarves, disse modifikasjonene, fra en celle til en annen, og gi opphav til denne type epigenetiske fenomener. Og da er det jo et nøkkelspørsmål om de modifikasjonene også kan påvirkes av ytre faktorer. Det er jo sånn at det har vært kjent lenge at genregulering generelt påvirkes av mange forskjellige miljøgifter, stoffer vi tar inn via kostholdet, og også hva slags signalstoffer som blir frigitt i hjernen, og også hvordan cellens metabolisme foregår, hvor mye fett det blir produsert, den type ting. Alle disse tingene vil da kunne slå inn på genregulering, og det er da også rimelig å anta at det kanskje det vil påvirke disse epigenetiske modifikasjonene. Og det har vært testet. Når man ønsker å se på effekter av miljøet spesifikt, og skille det fra genetiske effekter, så tyr man ofte til studier av eneggede tvillinger. Eneggede tvillinger er jo, som dere alle vet, ofte ganske like tidlig i livet, og så kan de bli mer forskjellige etter hvert. Og det de gjorde i denne studien her, var at de sammenlignet DNA-metylering i eneggede tvillinger ved 3 års alder eller ved 50 års alder. Og det de fant var at ved 3 års alder så var DNA-metyleringsmønstrene veldig like, indikert ved at det er gul farge her, mens hos de 50 år gamle tvillingene så er forskjellene mye større, indikert med at det er mye mer av rødt og grønt her. Og det er jo også mange eksempler på at eneggede tvillinger, når det gjelder svært arvelige sykdommer, så er det ikke sånn at de begge alltid utvikler i et par, men den ene kanskje bare utvikler det, og det kan da skyldes disse epigenetiske modifikasjonene. Og dette var da sånn sett en bekreftelse sammen med mange andre studier på at disse epigenetiske modifikasjonene er gjenstand for endringer i respons til miljøet. Så i og med at de epigenetiske modifikasjonene da kan nedarves,
og at de påvirkes av miljø og livsstil, så det jo da et veldig interessant og betimelig spørsmål om man fra sine foreldre også vil kunne ikke bare arve deres gener, men også spor av deres levde liv, deres, deres traumer, deres sykdommer, hva det måtte være. Og det vel også det som har gjort at epigenetikk har blitt et ganske mye omtalt fenomen, nemlig muligheten for at man har transgenerasjonell arv, som det heter, av disse epigenetiske modifikasjonene, som igjen er gjenstand for endringer i respons til miljøet. Og her er for eksempel noe fra Aftenposten, som ble skrevet ikke så lenge etter at Harald Eie hadde sin TV-serie Hjernevask, hvor han fokuserte veldig mye på miljø kontra gener, og om man var blitt født sånn eller blitt sånn. Og det, som dere ser her, har man gått ganske, i den Aftenposten-artiklen gått ganske langt inn i å vise metylgrupper på DNA og histoner og modifikasjoner. Her har de fokusert litt mer på acetylgrupper på histoner enn på metylgrupper, men man kan lett argumentere for at metylgruppen er minst like viktig. Og her er fra Aftenposten i fjor, hvor de da refererer til en studie som hevdet å vise at, at barn av, eller etterkommere av, av holocaust-overlevere, at de hadde da arvet epigenetiske modifikasjoner som skyldtes traumene til disse holocaust-overleverne, at de hadde arvet de fra dem. Det har vært litt diskusjoner om hvor gode disse dataene er, hvor reelt dette er, men det er i hvert fall en interessant tanke og gjenstand for mye diskusjon om man da kan arve via de epigenetiske modifikasjonene, for eksempel traumer fra generasjonen før. Ja, så disse epigenetiske modifikasjonene, de er jo gjenstand for veldig mye fokus i forskningen, og man kan knapt åpne et av de mest ledende tidsskriftene, Nature Science, uten at det er en artikkel som har noe med epigenetikk å gjøre. Så det er utvilsomt viktig, disse modifikasjonene. Men når det gjelder deres rolle i arv, om de kan nedarves fra en generasjon til en annen, og at vi endringer i epigenetiske modifikasjoner som er forårsaket av miljø, at de arves ned og påvirker neste generasjon. Personlig så tror jeg dette er ikke så veldig viktig, at det er genetikken og DNA-sekvensen som er det mest viktige, men jeg kan ta feil, det får fremtiden vise, men det er stadig mye fokus på dette her. Jeg tenkte jeg også skulle si at mye av grunnen til at det er så sterkt fokus på epigenetikk om dagen er også at man nylig har fått teknologier som gjør det mulig å analysere disse epigenetiske modifikasjonene på en helt annen måte enn det man gjorde før. Så her er vist et lite utsnitt av et kromosom hos menneske. Og her er det vist som en slags skyskrapelandskap her, nivået av en gitt epigenetisk modifikasjon langs det kromosomet. Og det er mulig å se på mange forskjellige slike modifikasjoner samtidig, og man kan da se på veldig mange forskjellige prosesser i cellene med hensyn på disse modifikasjonene. Og det er også stor interesse for dette når det gjelder medisin, særlig for eksempel innenfor kreft, så er det etter hvert blitt kjent at disse enzymene som lager og tar bort, for så vidt, disse epigenetiske modifikasjonene, de er også ofte mutert i kreft, og kreftsvulster, de har ofte store endringer i dette epigenetiske landskapet. Og en annen ting som det har vært, som det har vært mye fokus på i det siste, er jo reprogrammering av celler, at man kan lage fra en differensiert celle, kan lage en stamcelle. Og disse prosessene involverer også mye, eller omfattende, epigenetiske forandringer. Ja. Så det var egentlig den biten jeg hadde på epigenetikk, metyleringer i forhold til epigenetikk. Så har jeg kommet til den andre delen av foredraget, som for så vidt er
noe kortere, og den dreier seg da om DNA-skade og reparasjon, og særlig da av metyleringsskader. Så jeg var allerede inne på denne dualiteten i metylering, 5-metylsitosin, en viktig signal som fungerer som en avbryter på DNA-sekvensen, mens 3-metylsitosin her er en skade. Og nå tenkte jeg skulle vise en liten filmsnutt her. Ever since I came to Norway as a little boy, I wondered about Norwegian stiffness. I decided to study it. Many years later, I realized your forefathers were freezing so much, it created a failure in the DNA. Now look at this. I had discovered the Norwegian inherited stiffness syndrome. It was time to celebrate. But accidentally, a drop fell. And there it was. To cure unwanted stiffness, just replace ordinary Latal with ringless Latal. Going back to my roots. Ja, altså jeg viste jo den her videoen litt for å bryte opp kanskje, men også for å illustrere noen viktige poenger, nemlig at det er mange forskjellige påvirkninger som kan føre til skader i DNA-et. Kanskje ikke kulde, jeg ikke klar over at det har gjort så mye på akkurat det, men det er andre ting som kan gi DNA-skader, og det vil jeg komme tilbake til. Og det er jo også kjent at DNA-skade kan føre til mange forskjellige typer sykdommer, syndromer, neurodegenerative sykdommer, kreft og så videre. Og også at DNA-skader kan bli reparert, ikke nødvendigvis av lettøl, men av helt spesialiserte mekanismer i cellene. Så i DNA-et så kan det introduseres en rekke forskjellige skader, for DNA-molekylet i en celle er da utsatt for en rekke både agens og prosesser som gjør at det kan bli feil og skade på det. Og man har for eksempel en grunnleggende ustabilitet i DNA som gjør at disse DNA-basene de kan falle av. Ulike typer stråling har en tendens til å lage brudd i disse DNA-trådene. Det kan være enkeltrådbrudd, eller mer alvorlig dobbeltrådbrudd. Det finnes også enkelte stoffer som kan lage slike kryssbindinger i DNA. Det er også ganske alvorlig, for da vil ikke DNA lenger kunne kopieres når en celle skal dele seg, og det er jo en grunnleggende forutsetning for at celledeling skal gå greit. Og det er også slik at denne kopieringen av DNA kan noen ganger er det feil knyttet til det, slik at her skulle man da hatt en rød base i stedet for en lyseblå, og det har da skjedd en feil i kopieringen, og det er også en type feil som det finnes mekanismer for å reparere. UV-strålene i sollyset, de har en tendens til å gjøre at basene i DNA danner den typen dimerer, og i tillegg så finnes det masse ulike såkalte addukter, ekstra klumper av metylgrupper som setter seg på DNA-basene. Og hva skjer så hvis cellen prøver å kopiere DNA, og det er en slik addukt på det? Da har man et enzym som heter DNA-polymerase, som er det som kopierer DNA ved celledeling. Bruker den ene tråden til å lage en ny tråd av DNA. Og det som da skjer hvis den støter på en slik skade, enten kan DNA-polymerasen stoppe helt opp, og det vil da føre til at cellen dør, og på organismenivå vil det da kunne bidra til aldring. Men man har også en mulig situasjon at den skaden lar DNA-polymerasen fortsette, men det er en øket sjanse for at DNA-polymerasen gjør en feil. Så her igjen skulle det vært en blå base der, men det er satt inn en gul en, og det betyr da at
at det gjort en feil her. Og mutasjoner da en av de viktige årsakene til kreft. Så typisk stoffer som skader DNA også kreftfremkallende. Så jeg har allerede nevnt at DNA kan repareres. Så hvordan skjer så dette? Jo, det er helt spesifikke enzymer som gjenkjenner skadet DNA. Hos mennesker har det vært anslått at det er typisk 200 ulike proteiner som er spesialisert med hensyn på å reparere skadet DNA. Og det har også vært vist at mange av disse enzymene er ekstremt viktige. Tar du bort ett av dem, så kan det være nok til at at organismen ikke vil kunne leve. Det er også mange eksempler på alvorlige sykdommer, for eksempel arvelig tarmkreft, som skyldes defekter i disse reparasjonsmekanismene. Men så litt tilbake til metylering. Så jeg viste en variant, 3-metylsitosin allerede, men det finnes mange forskjellige varianter av metylerte DNA-baser, som alle har det problemet at de har en metylgruppe de ikke skulle hatt. Og hvordan får de disse metylgruppene? Jo, det finnes en rekke metylerende stoffer. Her er vist noen som typisk organisk kjemikere ville bruke på labben, og som er typisk sånn som vi har brukt i forskning, når vi har forsket på dette. Men det finnes også naturlig forekommende metylerende stoffer. I miljøet finnes det en rekke såkalte metylhalider, det vil si metylklorid, metyljodid, metylbromid, og de har evne til å metylere DNA. Og inni cellene er det monstermolekylet her som kalles for S-adenosylmetionin, som egentlig har en viktig rolle i de normale metyleringsreaksjonene i cellen, men det kan også virke som en litt sånn løs kanon og metylere på måfå og skape DNA-skader. Så her er vist de fire DNA-basene. Det er de som gir informasjonsinnholdet i DNA-tråden, at man har forskjellig rekkefølge av disse. Og kjemisk ser de sånn ut, og de har da en rekke nitrogen- og oksygenatomer, nå blir jeg kanskje veldig kjemisk her, som kan utsettes for metylering. Og det er også slik at cellene har ordnet seg veldig bra, for de har faktisk forskjellige enzymer som er i stand til å fjerne metylering på alle disse posisjonene. Så det finnes en gruppe enzymer som kalles for alkylbaseglykosylaser. Jeg skal ikke gå noe mer inn på hva det akkurat det er, men de kan da reparere en metylering hvis den finnes i disse posisjonene. Og det finnes en annen gruppe enzymer som kalles alkyltransferaser, som kan reparere metylering hvis den sitter her. Og til slutt så finnes det en gruppe enzymer som kalles for oksidative demetylaser, og har navnet ALK-B, som kan reparere metylering hvis det sitter i disse posisjonene. Og jeg nevner det litt spesielt fordi at gjennom en nå forholdsvis lang vitenskapelig karriere, så er det vel et funn som jeg kanskje er mest stolt av, og det er da nå er det blitt 14 år siden faktisk, fant denne mekanismen for dette enzymet ALK-B, som da er i stand til å reparere den skadde DNA-basen 3-metylsitosin, som jeg viste dere, også en annen, 1-metyladenin, ved hjelp av en såkalt oksidativ mekanisme. Den bruker oksygen, og så oksideres denne basen, som det heter, og så frigjøres metylgruppen som formaldehyd, eller formalin, som dere kanskje også kjenner som, og så får man tilbake den normale basen. Vi også nevner at når jeg jobbet med det, så hadde jeg privilegiet å jobbe med en av de i Norge som virkelig gjorde det stort innenfor DNA-reparasjon, nå avdøde Erling Seeberg. Og jeg tenkte også jeg skulle nevne at Nobelprisen innenfor kjemi, som ble delt ut i fjor, ble faktisk delt ut for grunnleggende oppdagelser innenfor DNA-reparasjon. Og en av de som vi konkurrerte litt med om denne ALK-B-oppdagelsen i 2002, Thomas Lindahl, han var faktisk en av de som fikk Nobelprisen. Og dere kan se, her står det når disse artiklene var sendt inn, og dere kan se at her har det vært et slags res om å sende inn artikler først, og de var litt tidligere enn oss, men vi fikk publisert dem sammen, og det er på en måte viktig innenfor forskning å klare å være første målet.
Og jeg får kanskje også nevne at det er mange som har spekulert hvis Erling fortsatt hadde levd, at han ville vært en av de en veldig sterk kandidat til å erstatte en av disse tre, men sånn ble det ikke. Så tenkte jeg mot slutten å skulle si litt om vår litt mer nåværende forskning, så det blir litt avsporing fra det jeg har sagt så langt. Og det er da at vi fokuserer nå på enzymer med metyltransferaser, som er da enzymene som katalyserer cellens metyleringsreaksjoner. Og det er stadig slik at mange av disse er ukjente, og det har vært estimert at det er rundt 200 slike enzymer hos mennesker. Og de er for eksempel viktige for å danne disse epigenetiske metyleringene på DNA og proteiner, men de har også veldig mange andre roller i cellen. Og i vår gruppe nå så fokuserer vi særlig på enzymer som da metylerer lysin på proteiner. Og dette skjer for eksempel på histoner, så vi ser mye på andre proteiner også, eller enzymer som metylerer andre proteiner. Og det er da denne reaksjonen jeg viste allerede, at en lysin kan da ta opp til 3 metylgrupper. Og, ja, og Kirsten hadde jo satt ut en hel oversikt over artiklene våre, og en nylig artikkel som vi publiserte var en oversiktsartikkel over disse metyltransferasene vi har jobbet med. Og for å illustrere litt hvordan vi jobber, så her er da vist et slags tre av ukjente enzymer, eller enzymer som var egentlig totalt ukjente i 2010. Gener og proteiner i cellene har ofte sånne litt historiske, kryptiske navn, 3-4 bokstavers forkortelser som ingen skjønner noe av. Og da i 2010 så var det en hel haug av ukjente enzymer, både hos mennesker, som er vist i blått her, og hos gjær, som er vist i rødt. Det var ett enzym i denne familien jeg viser det her, som var kjent. Det finnes både hos gjær og mennesker, og metylerer da dette histonproteinet som kalles for H3 på en bestemt lysin i posisjon 79. Men siden den gang så har vi og andre jobbet ganske mye med disse proteinene, så nå ser bildet ganske annerledes ut. Nå er det identifisert proteiner som metyleres av alle disse forskjellige enzymene, og disse tallene viser da hvilken lysin i disse proteinene som metyleres. Det er kanskje litt teknisk, men når man, eller forskningssamfunnet jobber da med denne typen ting og finner ut ting, så er jo da produktet er jo da vitenskapelige publikasjoner. Så jeg tenkte jeg også skulle vise dere at her er det da kommet til ganske mange vitenskapelige publikasjoner over dette. Det var noe som kom ut i 2002, men ellers alt fra 2010 og fram til i dag. Så i løpet av de siste 6 årene vet man mye, mye mer om disse enzymene enn man gjorde for litt tilbake. Og jeg tenkte jeg også skulle bare illustrere at vi har bidratt ganske mye til en del av disse enzymene, indikert her i litt fet skrift. Så, og det kan også si at det, typisk for mange av disse funnene så er det flere navn, og det betyr at det også her er ganske tett, sterk konkurranse, så det gjelder å prøve å være først med å publisere sine funn. Ja, så vi er egentlig bare avsluttet med å vise forskningsgruppen vår her. De jobber nå alle med, stort sett med disse metyltransferasene, og gjør en kjempebra jobb med det. Så, og da vil jeg avslutte og si takk. Utrolig spennende. Akkurat som jeg sa. Er det noen spørsmål? Vi har tid til tempo. Ja. Ja, kjempeinteressant. Jeg lurte litt på om du kunne si litt om effekten av metylering av proteiner. Ja, det kan jeg godt. Når det gjelder disse histonproteinene, så er det et... Der er det vist at eller en metylering er en ganske liten endring, så det er liksom ikke tenkelig at den skal ha så stor effekt sånn kjemisk sett, men den har en effekt gjennom at det da, ved den lille endringen, så kan det plutselig bindes et nytt protein til disse histonhalene. Så det er det som egentlig skjer, at det er en liten endring som gjør at det kan binde seg et nytt protein til kromatin, og det kan kanskje rekruttere et nytt enzym som gjør noe videre, og så settes det i gang den type kjedereaksjoner. Da. Så for disse histonproteinene er det sånn at det er liksom ikke
det ikke bare den kemiske effekten av modifikasjonen som påvirker disse histonhalene, men det, det dannes på en måte et bindingssete for et annet protein, som da kan gjøre en, gjøre en eller annen jobb på kromatinet, da katalysere en eller annen ny modifikasjon. Hvis jeg bare kan fortsette, er det bare histonproteiner, eller er det andre proteiner også som er kanskje involvert i andre prosesser i kroppen? Ja, vi fokuserer egentlig ganske mye på det at lysinmetylering er mye, har vist seg mye mer bredere enn det man har tidligere trodd. Før trodde man det var mest på histonproteinene, men det er klart at det er veldig mange andre proteiner som også er metylert, og det er egentlig det vi fokuserer mest på, men vi har vært ganske gode til å finne enzymer som metylerer det og det, det proteinet, men vi har ikke vært fullt så gode alltid på å finne den biologiske eller biokemiske signifikansen av den metyleringen, da. Så det jobber vi fortsatt med, og det er ofte litt utfordrende. Det er andre spørsmål? Jeg har et spørsmål, kanskje du ikke kan svare på det, men du nevnte at eneggede tvillinger, de begynner på en måte livet med identisk epigenetisk mønster, og så endrer dette seg hos begge, eller kan det endre seg da over tid? Vet man noe om, altså ja, det er miljø, men vet man noe om hvilke miljøfaktorer som kan være involvert i det, og ja, er det pubertet som kan påvirke, eller er det livsførsel, altså vet man noe om det, eller har man liksom bare sett at det er epigenetiske forskjeller? Ja, jeg tror ikke, det er ikke så mye som er kjent av det. Man kunne jo tenkt seg at dette her var utvidet ved å se på eneggede tvillinger som var vokst opp i forskjellige hjem kontra i samme hjem og den type ting, men jeg er ikke kjent med at det er gjort. Altså. Så jeg tror ikke det er sånn... Nei, ja, jeg vet egentlig ikke så mye om akkurat det, om det er kjent med på det. Nei, for da måtte det jo i tilfelle være ulike enzymer som skrus på ulike tidspunkter i livet. Ja, det er klart, det er jo mye sånn hormoner og ting du får i kosten og sånn. Man kjenner jo til at det aktivt regulerer genene på forskjellige måter, og genreguleringen involverer jo også endringer i epigenetiske modifikasjoner, så det er klart at jeg tror det er et veldig komplisert sammenheng. Det ene påvirker det andre, og så påvirker det tilbake, eller flere prosesser som påvirker hverandre gjensidig, da. Det er veldig hypotetisk. Ja, jeg bare skal spørre, i tillegg til egentlig henger litt på, for som biokjemiker, i forhold til at cellene fungerer forskjellig, altså noe blir nyre og noe blir hjerte. Ja. Og da vil du kalle det epigenetisk? Eller har du skilt det ut fra epigenetikken, altså det jeg kaller utviklingsfoster? Ja, det er jo slik at disse epigenetiske modifikasjonene, selv om det har vært mye fokus på dem gjennom epigenetisk arv, så er det jo egentlig, den viktigste rollen er jo egentlig at de har en viktig funksjon innenfor genregulering, og at når en stamcelle da differensieres over til mer spesialiserte celler, så skjer det masse reprogrammering av disse epigenetiske modifikasjonene, og det er vel da en del av det å endre disse, hva skal jeg si, transkripsjonsprogrammene, genuttrykksprogrammene i de forskjellige celletypene, da. Og det var sånn sett også et av mine poenger, at det er vel der jeg tror de spiller en viktigst rolle, at dette med transgenerasjonell epigenetisk arv, det er sånn sett litt et sidespor, tenker jeg. Ja, jeg har et litt hypotetisk spørsmål, litt sånn fremtidsrettet. Hvis vi tenker oss en verden hvor vi vet ganske mye mer enn det vi gjør i dag om hva de ulike metyleringene gjør, tror du det vil være slik at man kan for eksempel gi medisin til barn sånn at de blir flinkere på skolen, eller kan metylere hårfarge, eller sånn, at man kan på en måte gå inn og regulere den der kjemisk fra utsiden, da? Ja, på en måte kanskje, men det er klart, dette er jo enzymer som virker veldig mange steder i genomet samtidig, og så jeg tror det vil kanskje vært litt uspesifikt, men det er klart, allerede nå så er man jo i gang med å lage
kreftmedisiner basert på disse enzymene, at man kan hemme disse enzymene og dermed hemme kreftutviklingsprosesser, at det visse epigenetiske modifikasjoner som man ser assosiert ved visse krefttyper, og man kan da hemme de modifikasjonene. Så det, på det nivået kan man nok jobbe med at jeg vil tro at, at å finne spesifikke epigenetiske enzymer som assosiert med spesifikke egenskaper hos mennesker, det tror jeg ikke man vil oppleve. For det klart, det bare, det jo ja, noen hundre enzymer som gjør dette her i en celle, da. Så man har et begrenset repertoar å spille på. Der det nok, hvis du snakker om den type ting, så vel sånn CRISPR-Cas-teknologi og genredigering og den type ting et større potensial, men der det selvfølgelig en drøssevis av etiske implikasjoner. Så det, ja. Det forrige bildet du hadde med kartet. Ja. Altså, jeg tenker jo evolusjonsbiologi. Ja, det et slags. Det på en måte en fylogeni, eller det et eller annet du har gjort her. Så, ja. Det basert på at disse proteinene har forskjellige proteinsekvenser. Og basert på at de har et slags slektskap med hverandre, og basert på det slektskapet, så man har laget dette treet her. Men det er egentlig ikke så viktig, det bare å illustrere, på en måte å illustrere at disse en familie, og at noen er sterkt beslektet med andre, da, og at noen for eksempel er typisk, kommer i par her, hvor du har den samme funksjonen hos gjære og hos menneske, for eksempel. At det er det samme proteinet som metylerer seg gjære-enzyme som menneskeenzyme. For man har jo sånn at enzymer som man finner hos bakterier eller hos gjær, de kan man noen ganger finne hos mennesker, og da gjør de jo stort sett det samme. Og det er jo da basert på sekvenslikhet på disse proteinene. Så den EFM4 er faktisk nesten det samme som MET-L, der så dere har så... Ja, de, og det vil du kunne se hvis du gjør et såkalt... Nå blir det veldig teknisk her, men du kan ta en proteinsekvens, og så kan du søke i en database, og så vil du finne at den nærmeste slektingen hos gjær av det menneskeenzymet, det er da den som heter EFM4, hvis du søker med den MET-L10, for eksempel. Ja. Og da har de samme funksjon? Altså, ja, ofte er det sånn, det vet du jo ikke før du har vært ute på laboratoriet og gjort forsøken og testet dette her fysisk, men ofte er det sånn at hvis du ser at proteiner er veldig nært beslektet basert på sekvensen, så gjør de også det samme i celler. Da. Jeg kan jo bare, du skal få avslutte, jeg kan bare avslutte fra min side at dere må i hvert fall gå ned og førstemann til Mølla som får tak i Nature-artiklen. Okay. Kan dere ta med dere hjem? Jeg har et restopplag på kontoret, tror jeg. Ja, vil du takke, så kan jeg komme med litt sånn announcement til slutt. Tusen hjertelig takk, Paul. Det er alltid veldig hyggelig. Jeg tror utelukkende alle vi har spurt på IBV om å bidra på Biotorsdag har sagt ja. Og det er vi veldig glad for, og det er dere som gjør at Biotorsdag lever videre. Så takk, så får du her litt du kan kose deg med nå som høstmørket stemmer på. Så bra. Og det streames. Det må vi jo, eller filmes og legges ut, sånn, slik at dere kan bruke det, se på det i ettertid. Som sagt, gå bak og se på artiklene til Paul. Jeg sier også fra at i morgen er det fredag, og da er det Abels tårn her. Og dere kan også faktisk gå i puben her nå i kveld og være med på pub med en professor. Det er en astrofysiker som skal snakke om til universets begynnelse, er det vel, og tilbake igjen. Og så vet jeg også at det er faktisk Grand Prix, forsker Grand Prix i dag på Oslo-gjengen, som foregår i sentrum klokka 18. Så hvis dere løper, så kan dere rekke det også. Og så har jeg lyst til å si at biokonferansen er også nå mulighet å melde seg på. Det er 4. november. Det er den årlige biokonferansen i år i samarbeid med Sabima, altså biomangfold Sabima, som arrangerer sammen, fordi Sabima er 20 år, og det handler om naturlige løsninger i byen 4. november. Da må dere også se om dere kan få plass. Hjertelig velkommen til det også. Takk for i kveld.